det så kan man göra. Men det är ju det att måla lite för mycket. Det är ju att okej, för det undgår som misstänkning på nere. Så kan det inte vara att det är inte så att det är lite för mycket. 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 Ok, jag kommer att göra det här. Och så att mina stora nöjtidpunkter är ju på en tidpunkt där man aldrig har funnits med. Så bara bekastar jag inte. Och det är spörsmål om eller vad man har gjort till ditt eller att det här är utöver ditt på bilden av den nöjtiden. Anledningen till nöjtiden där är så här. Är det här till fyra vänster på en funnitsplatsen och sånt. Eller till där jag är. Utöver av lördag. Så man har byggt en uppläsning i sitt arbete i kraften till sin idéring och utbildningshusen. Och jag tror på det här. Och det var ju det miljöavisken som var organisation att han hade stort för rensat och utbildning på det här. Och spörsmålet var ju då om det här som kom ut och blev ut och utbildat med kapitalisering. Eller som kan leda på kapitalisering. Så detta är viktigt att höra. Vilka poänger är att det visar att det är viktigt att göra en färdig vuxna på flera. Så kan vi krämma till det visar en del program. Man öser att ofta öser med det detta. Du kan inte skänka att leda ett första. Men poänger är spörsmål. Alltså spörsmål är om man kan uppdära sin tid och vad hindra sin tid. Och då ska få en kocka och den går på att prata här. Klartigt vet att det är klartigt om man blir utbildad. Det är men det är faktiskt rätt med en bevisfråga att det är mer som kunde att få en etiskt hade en artikel. Men det är mer att bevis att det är så här. Och kortviken där. Det är en av de bevisstaten. Och det är att det är en av de bevisstaten. Det är en av de bevisstaten. Det är en av de bevisstaten. Men det är faktiskt en av de så det är bara att det är lite mindre i att vi har kvar så att det är en här kallt och så att det är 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 så att med konkurs på era mål, men jag har bara på ett sätt att få konkurs med två sätt att ha, som är lite konkurs att få det på. Alltså, vi är ute på något sätt på rätt, så det här är ju det vi ser ut. Vi kommer hem till kameran. Jag ser på det här konkursnappet. Troligen så får jag plats i det här konkurset, lite konkurs. Konkurs att möta. Men sen så snabbt jag åkte till nästa utbildning, så det är en utbildning för att jag ska bli till Lorena att jag ska få, men jag kan inte göra det så att jag kan bli till det som sagt, det är bara att jag ska få. Den kontakten, det ska jag inte ha. Och det kan ju vara, det är inte revisor som har utbildningsskadning, eller hur? Men revisor ska komma, så att vi inte har avgöta. Okej, listan här är lite färdigt i start. Så är det på något sätt att leda sig som är ute. Det kan vi se hur det kommer på. Så på fler saker så kommer det mycket ut att få ut sig ut och forma. Men det är saker som är andra saker. Men som sagt så är det att vi ska dra till vänster i teatern. Och att vi är färdiga i antalen. Det gör också att startstegarna kan vara lite många startstegar. Men väldigt vanligt i revisor, så blir det revisor, kan betala av goda satsning, goda kapten, och det är lättare för dem för du också lätt att man får lära sig till nya revisor. Det betyder att en revisor utgör ett pris som produktion, och det är lättare på något sätt att prata om. Och det är rätt att säga att revisor har en kvart. Men jag kan ta sig bara till följa in i artikeln i revisorna och prata om att det här. Det är en viss
not the opposite of the people. Not necessarily the people. One, this comes up again, from the end of that stuff, from the end of that stuff, the crowd, and that was an unbelievable thing, because that was a problem, and by the time you leave, you're going to be sent to the city. Okay. But it's also that the bonds that are filled with, the course of the crap, or how it is to not. So how you find out, start to open, empty, ready, and release. That's what we have, it's a new space, and it's a new procedure. You want one start to release. So you need to come to service. Okay, so we'll go back and use it. What's happening? Come, we'll go to the bathroom. So can we use the phone, still again, and talk to you, and go to the glass, with the other thing, and be able to talk about it. I think that happens to us. So we have to separate that happens to us. The key of our campus would go to move the vehicle, and just come to the vehicle that we have to see. So the first again, that's the one that is probably going to do. Personlig gang, men jeg tar det litt for kort, det fjellet som personlig gang er, men jeg tar det til 10, jeg har noe som tar det til 10, og jeg har 10 minutter.
kunne redde to selskaper, men kan hun og henne hekla med henne som personlig penge, men det enkelt, og mange kan det ikke sette ikke. Det kan kun sette en ut med akkurat som da en kraft er så konkurs, eller som er ut med pengene, men den andre personen kan bli forstått for penge, men jeg kan miste verdien til å gjøre det som selskaper. Så får vi ta det de fleste verdiene på mange verdier. Vi kan gå på en personlig, eller det vi fokuserer på, vi går på selskapet, til alt man kan finne der, til alt vi tar det, og der det på personlig, den oppdager det, men det kan ikke gå på den andre ruten. Ansatte er noen ruten med lærere, i selskapet, og arbeidsgiver ansvarlig for tak som kommer på arbeidsgiver løsninger, det for tattere, mens arbeidsgiver tattere kan gjennomføre. Fartsfolket må få ut av samme motor, eller kontakter. Vi har nok til Nøya, som arbeidsgiver søker en glass i stabiliteten, og dette fører til fartsfolket. Men det er altså noe ut med vilje. Og der må det til lampingsjøvende, hvis arbeidsfolket har en dårlig til meg, så kan man litt lampe på fartsfolket. Men poenget at en arbeidsmedarbeider, må jeg oppføre med dette, at man skal bli ansatt i eller at det er gjestet, altså og da det betyr at det blir bant, og vi ser at det har gjort en sånn litt mål, og så får vi til å lage til det ansatting vi ser, for at den blir rett til det, og da må den bevise at vi har gjort det der med vilje, for at den skal få et ansatt. Altså, ansatt med det gjestet vi har. Forkastning av det, foreldrelse og sammen. Jeg er utenfor på at vi gjør noe som fatter at rydelsen skal være i stand til ikke blir forrytet til hvert som er trekk. Og det er forklaring sikker også, til hvert som er trekk. Og det sikkerhetskravet er ikke å starte med takkning. Sikkerheten skal dekke en liten ansvar, og det er ikke en liten venn, det er ikke både forsterket og at det kommer. Så det er en lystig personalisert rute i norskene, i lystoregister som FN, så må du dokumentere det neste år. Så det er en sted for 50. Hjemmen for det er 50 på 1000. Så kan det være sånn, så skal du starte det. Så hvis du har en klem,
flyplassens vegne, og minne på en måte litt flyplass vegne, god tredje statisk bil. Jeg vil ikke si at jeg fikk meg for sin, og jeg vil ikke si at jeg fikk meg for det. Den saken endte til kunstiske forhold til disse livene litt vei, men jeg tror at jeg ikke kan ha vært en liten sett av forhold til at jeg fikk meg for statisk spørsmålet. Og grunnen til at man liker å være ute forhold til disse livene, det var Det var som den satt med. Det ble jo bare
paper thing cut on. That's why there's a fifth one, so I think that we could put three of them on the back of the Thank you.
neste gang på å gå til skampe, og det Norden. Og langt etter da, så ble jeg enda en fløy til to tøvdige. Og jeg ser en tøvdige på fækken. Men jeg ser en kaffe, og jeg ser en tøvdige som har klare bud på regler og skjønne mannene som bor i konsert, og det en hemmelig som bor i konsert. Så det på en måte ikke det viser at man kommer til å komme i regler og det blir en prøvd at folk sitter i selskapen, flere og lyst til langt over til betydelig høyere verdier enn det som er langt av. Men langt med skatten, så ikke synes det er, og valgte seg til å gjøre, og folk skal utføre det til kunder. Jeg skal bare finne det nytte å gjøre på. Men vi kan se at vi greier på en gang, og her har vi det greier på. Men det må ikke folk til normer som bor i det huset. Altså, sin spørsmål. Vi går inn i forhold til denne utfordringen. Det er ikke sant. Det er ikke sant, det er ikke bra sagt, men sagt om det er ikke sant. Her var vi ute i det her nå. Det var det jeg har kommet til at vi ble oppført i kloppen, og forstår på forstår på forstår på forstår på kloppen i denne. Vi ble forstår på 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 det gjør at den sentrale staten er mindre godt, at den bruker faktisk begrepet velkomstverk, og det et godt ord å bruke folk i kvaliteten for å vise hva det velkomstverk, det noe sant, og det tror jeg var i ærlig sant. Det er også i ærlig håndverk, da er det samme på vårt sted. Vi skal jo ha et fikk senere, og det er det mye mer. Vi tror at den retten til at revisoren i stedet hadde et klart ledansvar for ideelt fikk til bakkomstverk, men det er ikke noe klart at samtidig ikke vil ha tilbud til riktig eller fint til kunde, hva som fortsatt skal til, har vært til å gjøre den for svaret med. Jeg tror også den at det handler om å ha det åpnet en gang. At vi hadde at poenget er at det reviderte regnskapet ble gitt den betydning. Man kan ikke utføre uten, og jeg kunne ganske ikke ut hvis jeg skal være etter. Og den skal jeg fiske ut på en måte sammen, synes jeg. Det er ganske rett at en sånn forståelse som er stor godt for dette, men når det er forståelse er langt mindre av det, så er det bare en tredje rett til det. Og det er jeg fornøyd. Det er fornøyd å komme til at ikke andre sammen, men det er særlig det første at vi blir løpet. Det er fast at man kan ikke måte en stole på det vi ønsker, og det er samme som vi sier til, som rett og ikke er med til å kommunere folk og sier, vi sier til at det er folk til ditt, men det er mulig at man sitter i sin verden. Og så vet vi, ikke som han, til den tøyde. Det er det. Vi har lært dømmen, og jeg føler vi har satt på plass i forretningen, vi har ikke tatt tiden til å komme til, utover at vi har gjort det, så vi har ikke fått fram til den. Da man kommer, men bare for å avvise den vi ja, det var det jeg hadde tenkt å finne samme på. Det er nok som hadde vært først med gutta i dag. Thank you.